kaffe. Noen kaffe fra Antonere, ja. Stor plate. Værst mulig. I hvert fall det området hvor det har vært mest problemer. Det gjør den der opp dit. Svær plate. Nå må vi gjøre det. Som er 30 mm, og jeg trenger bare 19. Skal vi ta på ganske mye? Ok, som vanlig. Jeg banker på vinduet når jeg trykker start på motoren. Denne videoen gleder meg til å se. Det som skjedde nå var at jeg kom på at jeg hadde glemt å kjøre oppvarming, så da jeg kjører oppvarming, så trykket jeg på start oppvarming når jeg banket på. Ingenting skjedde, jeg ganske sikker på det, men jeg må høre videoen. I det jeg gikk inn den døren, så hehehe. Jeg fikk forhold til sånne ting. Så den startet ikke det hele tatt. Det bare varte, og den startet ikke. I det jeg gikk inn døren, denne døren, så skjedde det nå. Jeg lurer på, om jeg har funnet årsaken. Det kan også forklare at det skjer på litt sånn tilfellige tider. Ja, jeg er fornøyd med dette, egentlig. Irriterende, men fornøyd.